Bare stol på Gud. Bare stol på Gud. I alt som skjer er han alltid nær. Bare stol på Gud. Bare stol på Gud. Vær ikke redd. Bare stol på Gud. Før dine øyne ble til. Ting som helt sikkert, bønnesvaret på vei til deg. Når vi nettopp hørte i åpningen her, bønnesvaret på vei. Kanskje vi skal begynne å kalle vekkelsene for bønnesvar? For det svar på bønn når det kommer. Selv om det skyer på din himmel, er Gud trofast, hjelper deg hver dag. Lytter til din bønn fra verdens rymme.
Det er så mange fine historier om barn som tror. Og før jeg begynner på talen, så må jeg fortelle om Annie Skau, som var ute på misjonsmarken, og hun var i en veldig stor fare. Hun ble tatt til fange. Kanskje mange av dere har hørt den historien. Og ropte til Gud om at han måtte minne noen hjemme i Norge om å be for henne. Og da var det to barn som lekte utenfor huset. Og så kom de inn til mor, og så sa de, «Mamma, vi må be for Annie Skau.» «Ja, vi skal ta det med i kveldsbønnen», sa mor. «Nei, det må skje nå med en gang, for vi tror at Jesus trenger at vi ber for Annie Skau.» Og så ba de for Annie Skau, de to barna og mor. Og senere så kom det frem at det var akkurat på den tiden når hun ble tatt til fange. Og så vet vi at hun ble satt fri, og at det gikk bra. Så barnetroen, den er sterk. Skal vi be? Jeg takker deg, kjære Jesus, for det er så utrolig godt at ditt ord sier at ikke engang dåren skal fare vill. At den som tar imot ditt rike som et lite barn, skal få komme inn i det. Takk, kjære Jesus. Så takker vi deg for de fine ukene vi har fått lov å ha til sammen. Takk for du er her med oss, Jesus. Takk for du er vår beste venn. Og vi skal få dele dette vennskapet med hverandre også. Takk, kjære Jesus. Takk for du ser hva jeg trenger. Og takk for vi skal få be om at det blir godt å lytte og godt å tale. Amen. Det er tre bokstaver som har levd i tanken min i dag. V-Å-K. Våk. Det har liksom ikke sleppt taket. Våk og be. Og det står sterke ting i Guds ord om fremtiden. Vi skal lese fra Matteus 24, vers 37 og til 42. Jeg kommer ikke til å legge ut så sterkt om akkurat denne teksten, men likevel så skal vi lese den sammen. Som i Noas dager, slik skal det være når menneskesønnen kommer. For i tiden før storflommen spiste og drakk de, gifte seg og giftet bort, helt til den dagen Noa gikk inn i arken. Og de skjønte ingenting før flommen kom og tok dem alle. Slik skal det være når menneskesønnen kommer. Da skal to menn være ute på markene. En blir tatt med, og en blir igjen. To kvinner skal male sammen på kvernen. En blir tatt med, og en blir tilbake. Så våg da, for dere vet ikke hvilken dag deres Herre kommer. Men det skal dere vite. Dersom husherren visste når på natten tyven kom, ville han våke og ikke la ham bryte seg inn i huset. Derfor må også dere som er forberedt, for menneskesønnen kommer i den time dere ikke venter det. Det ble til og med vers 44. Når jeg begynte å reise i Indremisjonen på 70-tallet, da snakket vi om Jesu gjenkomst nesten hvert møte. Og vi hørte taler om at Jesus skulle komme igjen, og vi måtte være rede. Og vi ventet alle at Jesus kan komme hva tid som helst. Og så var det noen kjekke ungdommer som var på møte. Og taleren talte så sterkt om disse ord, at som det var i Noas dager skal det være når menneskesønnen kommer. Ugudelighet, hån, og ingen vil høre på Guds ord. Sånn skal det være når Jesus kommer. En skal til og med ikke vente på ham. Og da var det en av disse unge som foldet hendene sine forsiktig, og så sa hun, «Kjære Jesus, vent i hvert fall til jeg har vært på leir.»
Hun var sikker på at han kunne komme nå, før hun var ute av bedehuset. Men vent, jeg har så lyst på leir. Og nå er hun en gammel dame. Så han ventet i hvert fall at hun var ferdig på leiren. Og vi venter på han enda. Men det som er alvorlig her, det er at han sier, menneskesønnen kommer i den time dere ikke venter det. Og hvis det er slik i vår tid, så kan han komme når som helst. For Guds folk har sluttet å vente på han. Guds folk har sluttet å tale om at han kommer snart. Guds folk har mistet frimodigheten til å tale om himmel og fortapelse. Guds folk er blitt angrepet i det offentlige rom. Hvis vi sier Jesus er veien, sannheten og livet, ingen kommer til Faderen uten gjennom han. Men vi må ikke slutte. Vi må ikke stoppe. Vi må være på vakt. Og denne boken her, den er fremtidens bok også. Her kan vi lese hva som skjer. Og vi kjenner tiden igjen. Det snakket vi litt om i går. Og jeg snakket en gang med ei som hadde vært på en, som sto på en bokhandel og selgte bøker og bibler og forskjellig. Så kom der inn en mann kledd i svart fra topp til tå. Han hadde, alt var svart. Svart neglelakk hadde han, og svart. Det var svart. Øynene hans var svarte til og med. Og så sa han at jeg skal ha en bibel. Og hun så på han helt overforskrekket. Skal du ha en bibel? Ja, du ser vel det at jeg er en av deg som er i satanistmiljøet her i byen. Men vi vil ha en bibel, for vi vil vite hvor tid vi skal på arenaen. Vi vil se fremtiden. Og det ble en veldig vekker for henne. Og så sa han også det. Mange kristne, de ber så lite konkret. Men vi vet jo at de ber til han som er seiersherre. Når vi hører kristne be, så kjenner vi at vi er på taperlaget. Så sterkt snakket han. Men vi ber konkret, for det er så mange som ikke gjør det. Så det er lurt å be konkret, folkens. For du ber til en som har all makt i himmel og på jord, og som ingen kan ødelegge. Og han skal en dag kaste alle de onde demoner i ildsjøen, når den tid kommer. Men vi har fulgt seierherren, og vi vet at han skal ta seg av oss, alle. Og vi trenger ikke frykte. Når Jesus er med oss. I Johannes 13, der står det i vers 19. Jeg har sagt dere det før det skjer, for at dere når det skjer, skal tro at jeg er den jeg er. Jesus har sagt at han skal komme igjen. Han har sagt han er den gode hyrde. Han har sagt vær våken, hold deg nær til meg, så skal jeg beskytte deg og bevare deg. Og i Markus 13, 31, der står det, himmel og jord skal forgå, men mine ord skal slett ikke forgå. På Godøya var der en brann i et hus. En jenten var nettopp blitt konfirmert, og hun hadde fått noe hun hadde ønsket seg lenge. Hun hadde fått en bibel til konfirmasjonen. Og hun som jeg snakket med, hun sto på den butikken og husker så godt når moren og hun kom inn på butikken og letet på biblene hva bibel hun ønsket seg, hva som passet henne, både i utseende og i forskjellige ting. Så ble det brann i hjemmet deres, og mor i heimen døde. Alt var brent ned til grunnen. Det var kull overalt. Og så var det en av brannmennene som kom tilbake til branntomten, og så sparket han litt i en klump som lå der. Og da kom Bibelen frem. Den var ikke skadet. Det var ikke
Det var ikke et svimerke på et eneste ark. Det var kun permen som var sånn litt sånn kullete. Og da slo det ned i han. Himmel og jord skal forgå, men Guds ord skal aldri forgå. Og det må vi tenke på i en tid der mange vil plukke Bibelens ord ifra hverandre. Der mange røster sier det, at det kan Gud ha sagt, kan han ha ment det som står? Da var det en taler som sa en gang, måtte det som blir sagt på denne talerstolen her, måtte det kunne leves på og kunne dø på. Og det kjenner jeg veldig på. Må dere be for oss Herrens vitne, at det ord som vi deler ut, det kan en leve på. Det kan en trygt dø på. For det holder. Og den røde tråd i Bibelen, det er den korsfestede Jesus Kristus, som tok vår skam og betalte vår skyld hos Gud. Og hver den som tar imot han, skal bli Guds barn. Få retten til å bli Guds barn. Det er den røde tråden gjennom Bibelen. Dere vet at jeg har en mor som enda lever. Hun er litt sånn glemsk, hun husker ikke hva vi hadde til middag. Men hun husker veldig godt alt med oss barna når vi var små og vokste opp igjennom. Og når far døde, så sa hun det så ofte. Er det ikke godt å tenke på at vi har noen i himmelen? Det var noe som kom på mors leppe. Er det ikke godt å tenke på at vi har noen i himmelen? Og det ble så godt å tenke på nå. Nå er i denne tida her, far til Terje har flyttet hjem. De har fått den i himmelen. Og så er det noe som lengter i oss etter å være sammen med deg. Og når vi savner deg, så kan vi glede oss over at vi skal få møte deg igjen. Vi har noen i himmelen. Og da går jeg vekk. Ikke vekk, men da går jeg videre fra den teksten. Hva har de som er kommet hjem, hva har de lært oss? En ting er i hvert fall sikkert. De har lært oss at løftene holder. Det første far sa etter at han ble frelst, det var det. Nå gleder jeg meg til å lese juleevangeliet hjemme. Og ha Jesus i hjertet. Og når far sa det, så kjente jeg, løftene holder. Jeg hadde bedt for han siden jeg kom fra leir, og skjønte at far og mor var ikke frelst. Og jeg ba, og jeg ba, og jeg tenkte det mange ganger, de har det alt for greit uten Jesus, de klarer seg så godt. Men det var utsiden. Innsiden sa, tomhet, det er noe som ikke stemmer. Jeg mangler det viktigste. Og som far sa, når jeg skjønte at det er Jesus Gud spør etter når jeg skal møte han, om jeg har Jesus i livet mitt, da raste alt mitt byggverk sammen. Og så fikk jeg bygge på noe som holder på Jesus og hans verk. Løftene holder. I 1. Mosebok 5, 24, der står det, Enok vandret med Gud, så ble han borte, for Gud tok ham til seg. Enok vandret med Gud, og det er å være et Guds barn, det er å vandre med Jesus, snakke med han, sånn som en liten jente som var på fjelltur med mor og far, og så ble det litt bratt. Og så begynte de å skli litt, og så sier mora, skal jeg holde deg i hånda? Og så, ja, det kunne hun. Og så tok mor etter ene hånden. Nei, ikke den. Den. Ja, hvorfor kan ikke jeg leie deg i den? Nei, der holder Jesus meg. Er ikke det fint? Ja. Jesus er en venn som går med oss. Det har de lært oss. Jeg har en trofast venn. Og for min del så var det veldig fint. Jeg hadde en bestemor som snakket om Jesus som sin beste venn.
Og det var med og preget og min oppvekst. At Jesus er en som gjør bestemor glad. En som hun snakker med, og da er det et smil i hennes ansikt. En som hun synger om. En som hun forteller om. Og så har de lært oss å be. De aller fleste av oss fikk vel høre kveldsbønnen fra våre foreldre. De ba med oss. Og med oss var det velsignelsen de var. Velsign oss Gud Fader, velsign oss Gud Sønn. Og så er de litt sånn halvbergensk og halvnynorsk på Krokeide. Velsign oss Gud, den hellige ande, kom da til slutt. Det var bokmål i begynnelsen, og så var det nynorsk på slutten. Men han har velsignet oss. Og det er fantastisk å få sovne til en bønn om velsignelse. Jeg leste litt om vekkelsen på Hebridene i dag. Og jeg har lyst til å oppmuntre dere litt med det som sto der. For det begynte med et brev som ble sendt fra prestegården. Et skriv på øya Louis. Og det skrivet fra prestegården, det ble sendt rundt til alle forsamlingene på øyen. Og det ble bedt om at det skulle leses opp på møtet. Og der sto det sånn. Det ble kalt til å vurdere den dårlige forfatning troen hadde i hele landet. Det var lite folk i kirker og forsamlinger. Det var nesten ikke offentlig tilbedelse av tro. Og det var få som snakket om tro i det offentlige rom. Og de kristne var veldig preget av nytelse og lite av offer og tilbedelse. Alt var for mye. Og spesielt den yngre generasjonen, de var rammet av dette. Og skrivet kalte da kirken og forsamlingen til å ta disse sakene til hjertet og spørre seg selv om hvordan det ender om folk ikke omvender seg. Dette kunne være skrevet i dag, ikke sant? Så sto det videre, vi kaller hver kristen til å innføre Gud, til å innføre Gud granske sitt liv i lys av det ansvar som vi alle har. At alle i glede over den guddommelige barmhjertighet får besøk av omvendelsens ånd, og på ny vender seg til Herren som vi har bedrøvet slik. Og dette skrivet var så treffende at ting begynte å skje, og nå skal du høre. Det var to eldre søstre. Hun ene var 84 år og blind. Hun andre var 82 år og stappfull av leddgikt. Hun verket så nesten satte seg på ovnen for å holde varme. Og disse to stakkars gamle kvinnene ble kjemper for øya Louis. De satt i gang og be. Og de begynte med kveldsbønner. Og de var enige om å be om vekkelse på stedet. Kveld etter kveld ba de til Gud i flere måneder. Og så begynte noen unge menn å be. Uten at disse to gamle visste om det, så møttes de mennene også kveld etter kveld i andre enden av landsbyen. Og mens disse to søstrene ba i lag, så åpenbarte Gud for dem at den kjente pastoren Duncan Campbell skulle komme til Bravas, til bygda. Og de tok kontakt med han og sa det at han måtte komme. Nei, sa han, jeg er opptatt på den tiden. Neida, du blir ikke opptatt, så du kommer. Og så viste det seg at det oppdraget han hadde, det ble ikke det noe av. Så den som kom når de ba, det var han. Og det var i desember i 1949. Og etter noen kvelder så begynte Gud å virke. Det kom en sterk synserkjennelse inn i folket. Og landsbyen ble forandret. Plutselig begynte folk å bli overbevist om sine synder av den hellige ånd, mens de satt hjemme hos seg selv.
Og en kveld så var det så mye folk som var kommet til politistasjonen for å bekjenne synder og betale tilbake skyld, at de ringte til presten og til han predikanten Duncan Campbell og ba om at de måtte komme, for han trodde de trengte bønnehjelp i stedet for politihjelp. Og så skjer det da at det kom busser langveis fra med folk som ville bli frelst. Klokken 2 og 3 om natten varte møtene til. Det begynte med en erkjennelse at vi må be Gud om tilgivelse. Og så var det 2 kvinner som ble enige om dette må vi be om. Dette må vi be om kveld etter kveld. Og så spredte det seg utover. Bønn er årsak til vekkelse. Bønn skaper virkelig bønnesvar. Og så har de lært oss disse som er gått foran. De har lært oss trofasthet. I 2. Timoteus 4,7 der står det: «Jeg har stridd den gode striden, fullendt løpet, bevart troen. Så ligger nå rettferdighetens krans rede for meg, den som Herren, den rettferdige dommer, skal gi meg på den dag. Ikke bare meg, men alle som har elsket hans komme.» Og hvis jeg skal ta et lite skråblikk over de år jeg har reist til misjonen, så er det utrolig hvor mye trofasthet jeg har møtt. Trofaste givere, trofaste forbedere, trofaste som har gått på møtene, på bønnemøtene, trofaste som har gått i, stilt opp i barnelag, stilt opp i de forskjellige oppgaver. De gjorde det for Jesus. Og så var det en som sa: «Det at jeg har vært med i arbeidet har bevart meg også i troen.» Så jeg ønsker så inderlig at folk skal få se det, at det å være trofast, det er en gave fra Gud som velsigner deg mangedobbelt tilbake. Og så har de lært oss at Jesus holder i liv og i død. I Hebreerne 11,13: «I tro døde alle disse, uten at de hadde oppnådd det som var lovt. Men de hadde sett det langt borte og hilste det. Og de bekjente at de var fremmede og utlendinger på jorden. For de som sier slikt, gir herved til kjenne at de søker et fedreland. Hvis det var landet de drog ut fra de tenkte på, så hadde de hatt tid til å vende tilbake. Men nå er det et bedre land de lengter etter, det himmelske. Derfor skammer ikke Gud seg over dem ved å bli kalt deres Gud, for han har gjort en stad ferdig for dem.» Har du regnet med alt når hver livsdag er talt? Tenk om sjelen gikk evig fortapt. Hvor er skatten du fant, selv om verden du vant? Har du regnet med alt? En god venn av meg som vokste opp sammen med meg, som ble prest, han døde nylig. Og i dødsannonsen så sto det: «Når så siste dagen daler, lyft meg opp i himmelens saler, lei meg over himmelbru.» Så kan jeg og du si det samme. Når siste dagen daler, lyft meg opp i himmelens saler, lei meg over himmelbru. Og det gjør han med sin beste venn. Kjenner du Jesus? For han kjenner deg og ditt. Skal vi be? Kjære Jesus, jeg takker deg og priser deg for din godhet. Jeg takker deg, kjære Jesus, for du er alt vi trenger for himmel og jord. Amen. Gjør det igjen, Gud, gjør det igjen. Du som er alle synderes venn, kom med i ditt, ja, sett oss i brand.
står det.